Årets dag, nok en dag ut på Dorsjøen. Nydelig vær I det var. Ikke så mange som I går, men følg med, det var, jeg fikk 41, 39, 37, 37, 37, 36, 35, 35, og flere på rundt 30. Nydelig kveld! Folkens, hvis jeg ser et vann, deg, vet ikke. Kom, får jeg se på deg! Og ikke I motoren da! Oi, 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 oi! Å, den var fin! Den var fin! Hoven til meg! Nydelig! Deilig! Deilig! Det fortsatt bedt I dag! Like bra som I går, og akkurat like stor fin fisk! Å, se. Å, den var enda større! Og så ikke hoven, da. Nei, ta den uten hoven. Ja, da! Enda større! Enda større I sted. Stav var 37. Denne nesten 40. Vakkert! Ja da, ja da! Der kommer den! Fin abbor igjen! Nydelig! Har du sett? Vakkert! Ja da, ja da! Kom da, kom da! Oh, den sint! Den så sint! Å, den stor! Og den sint! Ja! Ja, ja, ja! Oi, oi, oi! I dag de sinte! Nydelig! Oi, oi, oi! Kom da! Å, den fin! Å, har du... Å, nydelig! Jada, jada, jada! Kom til pappa da! Vi ser deg! Ja, å, nydelig abbor! Nydelig! Ja! Ja da, ja da, ja da! Oi, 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 oi! Oi, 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 oi! Jagge en hovfiske, da, gitt! Se på den, da! Nydelig! Deilig! Dagens over, første over 49!